Hi Fortians og velkommen til en ny video her på min kanal. I dag er 2. desember og det blir en ny video. I går så kom det jo mine beste julegavetips, så hvis du ikke har sett det, så sjekk den ut. I dag så tar jeg dere i min ønskeliste for deg. Jeg ser det bare ønskelig. Jeg synes også når mine venner prater med meg, så tror jeg bare, jeg vet egentlig ikke helt. Fordi, sånn egentlig så har jeg det jeg trenger, men det er en ting jeg tror. Det er 16 ting. Så hvis du lurer på hva som er på min ønskeliste, så er det da tenker jeg at vi kan bare sette igjen. Let's go! Okay, så det første, det er da Kaya Cosmetics sine produkter. Og det er litt sånn, det er mest kosmetikk, liksom. Men de merkene som ønsker meg mest av hudpleieprodukter deres. Og de har kommet da med forskjellige hudtyper, og til meg, jeg kan legge, ja, sier hvilken hudtype jeg har, men kombinert til olje til hud. Så det ønsker jeg meg, men også ønsker jeg meg et Kaya sin snittprodukter og sånt, og bronzer, highlighter og blush, og sier da. Eller det palette, face-palette. Deps, og kvaliserer jeg bare produkter, og Øvren Karlstein, ja, Øvren sier vibrande, og Dian kommer til å få snakke mye om det, så det må være bra. Men i julekalenderen deres, det ble litt skuff over at en rabattkode, ja. Nummer to, det er Trenestøy, og det er liksom for hulig Trenestøy, men jeg vet jo mest da fra New York Feet, eller Fanne. Nummer tre, det er da altså egentlig sminke fra Make in Mecca, litt sånn forskjellig nyhet fra Make in Mecca. Altså, for først jeg bestiller en pakke. For en uke siden så bestiller pakke fra Make in Mecca, som enda ikke har kommet. Men jeg tror jeg i løpet av fremtiden så skal jeg vise en bloggmessvideo. Og så har jeg julekalenderen deres, som dere kommer til å se i morgen på fredag, så kan dere se hva jeg har fått i julekalenderen Make in Mecca. 1. og 2. desember. Så jeg får en del Make in Mecca produkter, men jeg vil aldri leie av sminkeprodukter deres Make in Mecca. Sminke fra Make in Mecca, gul. Nummer 4, det er sånne basic skjorter. Jeg har en skjorte, en rosa skjorte, men jeg har lyst til å ha en sånn svart skjorte. En oversized skjorte, svart og mitt, liksom. Og det har jeg ikke funnet inn, så hvis en venninne av meg, eller familien hadde funnet en skjorte til meg, eller noen som innfører til meg, en skjorte, basic, oversized skjorte, da hadde jeg vært veldig, veldig. Nummer 5, det er hettegenser. Jeg har hettejakker, men ikke hettegensere. Altså, jeg har ikke vært fan i egentlig så mye hettegensere, men i det siste så har jeg vært, vet du hva? Hettegensere, det er så skjønt. Jeg kjøpte for eksempel en hettegenser for 2 uker siden fra Monki, min lilla, og den er drivlig og god og varm. Nei, men hettegenser er kanskje noe fra Big Book eller fra Gina Trikot. Nummer 6, det er joggesett, og det er de fleste joggesett jeg ønsker meg er fra Big Book eller Gina Trikot. De synes jeg er det beste joggesett, vil jeg si. Jeg har kommet en joggebukse nå fra for eksempel Gina. Nei, jo Gina, og de er så bare den beste joggebuksen, synes jeg da. Veldig god og varm og sånt. Nummer 7, det er en vlog-kamera. For denne så låner jeg litt pappa sitt vlog-kamera. Så det er litt greit at jeg får ny vlog-kamera for mitt. Det kameraet her ødela jeg vel som vil snakke. Det vlog-kameraet her, jeg hadde nå hatt nå helt siden 7. klasse. Så jeg drev med YouTube nå lenge og vlogget veldig lenge, så det har blitt mye brukt. Og ja, det er veldig fint, lite kompakt. Men det kameraet her i filmen nå er liksom stort, og det er liksom vanskelig å ta med seg. Jeg kan ikke ha den bare, jeg kan liksom ikke putte i en liten vest, jeg kan ikke putte i en jakke. Det er veldig sånn stort, vil jeg si. Og det her er liksom fint og sånn, så jeg ønsker egentlig meg et vlog-kamera, og det har jeg sagt til foreldre mine ønsker meg, så med sannsynlig så får jeg det. Men det er sånn sagt. Så, altså, jeg har drevet med vloggen siden 7. klasse, og det blir, altså, vloggene fra 7. klassene, 8. klasse, og noen fra 9. klasse er på privat, fordi de er kleine som helvete, så jeg får banningen min nå. Men sånn vloggene litt fra 10. klasse, når koronatiden så kom, og egentlig første år på videoen i fjor, de har sett det på kanalen, så hvis vi ser det, så har jeg startet veldig stor pris på om du hadde sett de da.
Men selvfølgelig Østlendingen er ikke for lov til å komme, og det er litt greit å få. Nummer 8, det er sånn sminkeboste fra Kaja. De har hørt veldig bra, de er veldig gode hostene fra Kaja Kosmetics. Nummer 9 er veldig sånn veldig fin parfym. Jeg kan legge bildet til deg hvilken parfym jeg ønsker meg her. Ja. Og nummer 10, det er sminke fra Beauty Act. Det er da Kiks sin Beauty Act. Ja, det er liksom egen sminkemerke til Kiks da. Og det er litt sånn, det er litt sånn make-up, det er litt sånn sminkebørster. Jeg ønsker meg sminkelig hudpleie og sminke om sminkebørster. Jeg har hørt veldig mye bra om sminkebørster til Beauty Act. Og Beauty Blender den også. Men også hudpleie jeg ønsker meg, og make-up. Så det var mest egentlig en sånn contour to light medium toalett. Jeg kan se med best da, bare vil jeg sitte her, det går støtter under det. Så ja. Så det har jeg lyst til å teste ut. Nummer 11, det er en blazer. En veldig sånn veldig fin svart oversett. Svart blazer, det ønsker meg. Og det, når jeg lønner ut på Instagram, hvis jeg setter i bilen. Og da jeg prøvde meg hvordan det er en liksom kommer blitt, så det var bestefaren min sin. Så den bruker jeg, men den tok jeg bare på en ny punkt. Nummer 12, det er gavetår fra forskjellige butikker, eller på senteret. Så, som jeg har sagt, så altså, jeg endte med mest egentlig gavet på Kiks, eller på Lyko, eller på Kaja. Nummer 13, det er sengetøy. Det er det jeg ønsker meg mest, ass, nytt sengetøy. Jeg elsker nytt, nytt sengetøy, det er den beste følelsen om du dusja. Fy faen, men nytt sengetøy, fy faen, det ønsker meg veldig mye ting. Det gjør også. Nummer 14 er interiør, liksom, for eksempel duftlys, liksom, generelt interiør. Og jeg ønsker meg vovespassende disse duftlys. Det ønsker meg veldig mye av det da. Nummer 15, det er vester. Jeg vet jeg har en del vester nå i skapet mitt. Akkurat 3. Men det synes jeg noen, kanskje nå synes noen kanskje synes som det var mye. Men for meg er for lite, så er det sånne vester. Jeg setter mine vester fra Gina. Men vester fra Gina ønsker meg på det sterkeste. Det er siste ting, det er ansiktsmasker. Det ønsker meg hvert år ansiktsmasker. Altså ansiktsmasker. Det er det beste jeg kan få. Hvis du kjøper meg 20 ansiktsmasker, så er jeg fornøyd med å så seriøst. Hvis du bare skjønner meg inn det som helst, så blir jeg fornøyd, så seriøst. Så ansiktsmasker, det blir jeg veldig glad. Sorry for at denne videoen ble litt kort. Men jeg tenkte noen dager så er det liksom greit at noen videoer blir kortere, noen videoer blir lange dessverre, men jeg håper det blir fint. Men i morgen har jeg så kommet vella, og det gleder meg veldig mye til. Vlogmas, aller første vlogmas. Og i morgen får jeg se. Jeg har laget en vlogmas intro, men sånn, det blir litt tid på det. Så det gleder meg til at dere kan se vlogmas introen min i morgen. Så ja, så i morgen på fredag. Som sagt, så kommer uke da, så kommer videoer klokka 3, så den vloggen kommer sånn klokka 3 eller 4 tiden. Og i helgen så kommer sånn rundt 11-12 tiden da, sånn sagt. Så ja, jeg har tatt veldig stor pris på sånn sagt om dere vil abonnere på kanalen min. Og det har jeg satt veldig stor pris på, eller om dere hadde fått noe på Instagram eller på TikTok, da er jeg veldig aktiv der. Og så kan dere være med aktiv på YouTube hver dag. Så i morgen så starter jeg en ny video og tar en vlogg. Så med morgen. Ha det, jeg blir glad i det.